huvudet i sjøen. Det er ganske stille på denne siden i dag. Men her kan en se blæretangen som spirer og gror. Formeringsorganene er i full sving med at planten kan utvikle seg. Og her er det både blæretang og sagtang, først og fremst. Og nå skal jeg vise dere litt hvordan en kan nyttiggjøre seg de nyeste skuddene. Jeg skal klippe av litt her av de. Sånn før det ble alt for blød. Og så, se her. Her kan en virkelig se hvordan disse plantene, eller denne tangen da, blæretangen, vokser akkurat som en busk. En ser at den forgreiner seg, og de nyeste skuddene, de er helt øverst her. Og det er nettopp de nyeste skuddene som er så fine. Og jeg har allerede klippet noen, og jeg skal klippe noen flere. Da ser jeg klipper de helt nyeste her. Og disse skal jeg bruke til to ting i dag. For det første så skal jeg gi dere en oppskrift på hvordan man kan sylte de. Og så er det også sånn at disse nyeste skuddene, de er også veldig fine å putte i fiskesuppa. Når de får varme, og de skal koke en 15-20 minutter, da blir de litt sånn passelige i forhold til tyggemotstand. Og da blir de helt grønne. De er så fantastisk fine på farven, sånn at de er både fine å se på i suppa, men i tillegg til det, og kanskje det aller viktigste, er jo da at de tilfører først og fremst ekstra mineraler, sporstoffer og vitaminer. Jeg sier jo faktisk det at det som vokser i sjøen, det inneholder ca. 10 ganger så mye mineraler som det som vokser i jorda. Det er jo en god nok grunn for å ta noen av disse skuddene her og både sylte de, bruke de på, som middagstilbehør, eller på leverpostei, eller kjøttpålegg, eller i suppa. De er så fine, disse skuddene nå, så tidlig, fordi at nå er det veldig lite sånne påvekster så tidlig. Det er jo ikke blitt sommer enda, det er jo faktisk relativt kaldt, både på land og i sjøen. Men det hindrer ikke at det spirer og gror for fullt, både i skvalpesonen og lenger nede. Så blæretangen som jeg holder på med her, den er veldig, veldig fin. Se på disse fine skuddene, så flotte de er i formene. Så har de denne litt sånn markante margen da, som man kan se hvis den holder det opp. Den har utrolig fin form på den. Bare husk når dere sanker at sank der hvor det er god gjennomstrømming i vannet. Sånn at det er noen fine og rene og sunne planter som dere tar med hjem. Oppskriften finner dere i linken. Og den har jeg hentet fra våre gode venner Ting med Tang, som jobber også mye med tang og tare. Og blæretangen er ikke bare til å sprekke på og ha det gøy med som barn, men den er også veldig fin til å bruke til å spise. Lykke til!